De bildene, det første her, er tatt i 1963. Så det er nå 60 år siden. Det bildet er jo tatt på samme plass, 65-66. Jeg må si årsaken til at jeg var her ute så tidlig, det var jo det at min far var med og skjøyd med denne kanonen i 1947. Og han visste jo hva det var her ute, så alt av vår familie har blitt dratt ut her, gjennom gjerde og over gjerde, alle varianter av det der, og måtte se kanonen på Møvik. Og det var jo før noen andre i Kristiansand omtrent visste hva det var for noe her. Ja, jeg heter Arild Andersen og er driftsleder her på Kanonmuseet. Jeg har vært eneste ansatt her i 28 år og 4 måneder før jeg fikk en kollega. Ja. Trivdes godt med det, både å være alene og få en kollega. Og dette er jo unikt i verden, det finnes ikke magen. Det er produsert 40 sånne kanoner. Dette er den aller siste bevarte. Det meste av det jeg vet har jeg fått greie på folk jeg har truffet, spesielt i de første 10 årene jeg var her ute. De er godt under tårer, alle som en. Jeg kjenner ikke et eneste menneske lenger som har vært med og skutt her ute. Så nå er det for sent å hente den informasjonen. En skulle kunne gå tilbake og vært en flue på veggen her sånn i 44 og sett på aktiviteten her, men det har jeg ikke helt funnet ut enda hvordan det gjør. Kanonen er jo 26 meter lang. Grunnflader på tårnet er 100 kvadrat. Så det er jo som en rimelig grei enebolig i 2 fulle etasjer. Han veier 337 tonn, sånn som han står nede på fundamentet der. Og kan svinge 2 ganger helt rundt før han må svinge tilbake igjen og løfte røret til 52 grader. Ja, vi er nede bak kanonen. Det var her ammunisjonen kom inn. Ammunisjonen kom jo fra ammunisjonslagerne en kilometer bak her. Kjørt på skinnegangen her og inn i korridoren. Så nå følger vi ammunisjonens gang inn gjennom bunkeren her, og så tar vi maskinrommet. Her har vi jo hovedkorridoren. Den deler bunkeren i 2. Ammunisjon i alle rom på denne siden her, og alle de andre rommene som hørte til på motsatt side. En drivlanding til kanon, hvis du bare skulle skyde sånn halvlangt, sånn omtrent så langt som du ser, så bruker du 214 kilo med krutt. Og skulle du skyde langt, så måtte du opp i 304 kilo. Og når de skulle ha ut en drivlanding til kanonen, så kom det en hylse innpå her, og en sekk med krutt her. Så ble det vippet inn i slusa, dette er transport gjennom veggen. Så lukker den døra her, med den sveiva henne bortpå der. Og når den har lukket igjen her, så fortsetter den å sveive der, og da lukker den opp yttersida. Men her for 19 år siden, da ga jeg deg tilfeldig gruppen søndag. Og da var det en eldre herremann som tog fatt i det håndtaget her. Og viste dette her, sånn må han gjøre for å få det som ligger oppå bordet her, inn i slusa. Og han slapp den ned igjen, og så tog han et skritt tilbake. Jeg sto da der borte, og så jeg på han her fyren, og han rettet seg opp. Og presenterte seg som Stabs-Überstückmeister der Schütz, Willy Wegner, sjef kanon 2. Og det var altså den tyske sjefen på denne kanonen under krigen. Så han har jeg hilst på akkurat her for 19 år siden. Det var jo veldig spesielt. Liksom plutselig står den tyske kanonsjefen her for 19 år siden. Jeg fikk spørt han om en ting, og det var som det var å være tysk soldat her på Møvik. Da trodde jeg han skulle si det var det beste som fantes, liksom skal du først være soldat, så er det jo greit en sted som ikke da skjer noen ting, ikke har da sluppet en bombe, ikke har de skuttet et skudd i kamp. Men for han så var det stikk motsatt. Det var en ordentlig dritt å være her på Møvik, for her skjedde jo ingenting. Så da skjedde ingenting, det var riktig. Men han hadde vært på den tyske, eller en av de tyske båtene til den ble ødelagt, og så kom han via omveier her tidlig i 43. Og da var krigen slutt for hans del.
når han var på denne båten, de hadde vært på tokt, de hadde seilt, de hadde skutt, det skjedde noe hele tiden. Og så kom han da her, og så skjedde ikke noe mer resten av krigen. Så han som yrkesmilitær ville heller vært i krigen enn på Møvik. Men han overlevde og kunne komme her 83 år gammel og fortelle, så det er jo skrekkelig artig. Det er jo diverse sånne små granater, eller normale granater. Den 21 centimeteren der, det er jo i altså sånn normalt sett en diger granat. Den veier 143 kilo. Sammenlignet med pansergranaten til kanonen her, så blir jo det der smått. Den granaten veier 800 kilo, har rekkevidde på 43 kilometer. Og på 20 kilometers hold, så bryter den gjennom 30 centimeter panser før han smeller. Engelskmennene, de visste hvordan dette fungerte, for de to tyske båtene Bismarck og Tirpitz, de hadde jo 8 sånne kanoner som står oppe på toppen her. 8 hver. Og 24. mai 1941 var jo Bismarck i danskestredet mellom Island og Grønland, og der traff de bokstavelig talt den engelske Hood. Det var jo et engelsk slagskip som var like stort. Det var jo engelskmennens mest berømte slagskip. De begynte å skyde på den på 24 kilometer hold. Hood hadde akkurat samme kaliber og antall kanoner, så det var den størrelsen de begynte å skyde på den med. En av de første granatene Bismarck fyrte av var akkurat sånn som den traff helt maksimalt på den engelske Hood. Og den gikk ned i løpet av noen få minutter, han altså eksploderte og sokk. Det var 1419 mann ombord, og 3 stykker overlevde den smellen. Så det kunne være ganske ille å få en sånn en ombord sånn. Nå er vi kommet i det andre granatrommet. Her ligger det noen få granater, men de er fra kanonen oppe i Harstad. De er én tomme for store. Vi har kun 5 originale 38 cm, de er veldig sjeldne. Mens disse 16 tommerne, altså 40,6, de finnes det massevis av. Ja, så kom vi inn i det andre ladningsrommet. Dette rommet er jo helt identisk med det første vi var inne i der nede. Her ligger i hvert fall 2 sånne kogger som da lå drivladninger i, men de lå altså langs hele veggen opp til taket. Så på denne siden lå disse kruttsekkene og hylsene på motsatt side. Og her ligger også noe av det verktøyet de brukte når de monterte kanonene og siden til vedlikehold. Den største slagnøylen her, etter mutteret på 23,5 cm, altså mutteret veier rundt 30 kilo, nøylen veier 87 kilo. Så jeg pleier å si at en tysker som bare verktøykassa må jo ha vært rimelig spreg. Det er en original kadusekk av den minste typen, 97,75 kilo, så hadde de på 140 og 190 kilo. Så det var etter hvor langt de skulle skyde, så tog de små, halvstore eller de største. Så totalt 304,25 kilo krutt kan du bruke på én granat. Da lå jo kruttsekkene på andre siden, og så lå hylsene her. Så her ligger da kogre med hylser i. Hylsa er jo i messing og veier 70 kilo. Så her er altså 70 kilo messing i hver av de her. Og de var der altså når krigen slutta, 1453 stykker. Så det var altså over 100 tonn med messing når det lå her. Batteriet her er jo en del av Skagerrak-sperra, men hovedsperra, det var jo et enormt minefelt. Og allerede 9. april 1940 så ble det lagt ut 550 miner mellom her og Hanstholm. Og før krigen var slutt så var det lagt ut 13.108 miner og minebøyer. Vi har dokumentasjon på hver eneste en, og dato de ble lagt ut og det hele. Og så var dette kanonbatteriet da, for å forhindre at de allierte begynte å sveipe på minefeltet. Så de måtte ha begge deler for at det skulle fungere. Det fungerte, de allierte holdt seg langt vekk, så
Da ble det jo heller ikke noe skydd etter, så det har jo vært et fredelig hjørne av krigen her ute. Ja, nå er vi jo i rotunden her som ammunisjonen kommer ut fra rommene. Dette er jo yttersiden av den slusa vi åpner på innsida. Denne tralla her, eller ei av de tre andre, må stå koblet til her før han på innsida kan åpne yttersiden her. Og med tralla på plass, den åpen, så ble drivlandinga, altså sekken med krutt og hylsa, tatt ut på her. Og da kjørt på den til bakkant av kanontårnet her, som da heisene er. Så var det da drivlandinga som kom på tralla, så ble den koblet til her. Det ble da vippet inn i heisen her og gikk opp i kanontårnet her. Men var det granaten, så ble det kjørt forbi her og til den neste heisen. Og der gikk granaten opp. Når ammunisjonen var kommet opp i heisen, granaten kom jo opp her, ned fra rotunden. Drivladninga kom opp i motsatt side. Når det lå på plass på tralla her, så ble jo den kjørt frem til kanonen som nå ligger i ladestilling. Så må den jo åpne kilen, det som stenger i bakkant her. For ellers så får den jo ikke inn noen ting der. Så, da. Da er vi jo kommet til maskinrommet. Det er jo kanonens hjerte. Uten dette her så fungerer jo ingenting. Det lille aggregatet er jo nødstrømsaggregat for bunkeren her. For jo normalt så hadde de jo strøm fra E-verket til det de trengte strøm til. Forsvant strømmen derifra, så hadde de jo da den til nødstrøm i bunkeren her og kunne gi strøm til brakkeleiren. Den store må kjøres hvis kanonen skulle kjøres. Så uten den så får han ikke kjørt kanonen. Alle fire bunkerne er jo helt identiske. De har akkurat samme maskineri og det hele. Og i tillegg er det akkurat samme maskinrom nede i sambandsbunkeren. Så det er fem sånne store maskiner og fem av de små. Og de var nødaggregater for hverandre. Altså alle de fem kan levere strøm til kanonen, to kanoner i drift samtidig, uansett hvilke. Så om den havarerte og to til havarerte, så kunne fremdeles de to som var igjen levere strøm til hele batteriet. Så nå skal vi da opp og sette strøm på kanonen, og så kjører vi. Her styrer en kanon sideveis. Det foregår med det rattet her. Men før vi kan gjøre det, så må vi koble inn strømmen, og da må vi hen rundt hjørnet her. Nå har vi hovedbryteren på midten her, så slår vi inn den. Og så starter vi to store likestrømsgeneratorer. Den ene står pakket inn i isolasjon der, med varme for å unngå kondens, og så er det en på andre siden. De ligger etter strømmen til hver sin motor, som kjører sidehøyde. Men da ser vi om vi får inn hovedsikringen. Se der, nå tente lyset. Det er jo et godt tegn. Så skal vi starte den likestrømsgeneratoren på motsatt side først. Da slår vi inn den. Det fungerte. Da har vi altså startet den til høyderettinga. Så er det den likestrømsgeneratoren der. Den ligger etter strømmen til høyde. Og den starter ikke alltid på første innslag, så det kan være noe å gjøre det et par ganger. Der sa den. Nå vi har slått inn likestrømsgeneratoren, så går de på sakte fart.
Og nå skal de få full fart med at den har 8 trinn på hver av de rattene med 10 sekunders mellomrom. Og når de er på topp, da er det klart til å kjøre både side og høyde. Da er det i teorien bare å kjøre kanonen. Og nå lyser det ferdig her. Da er strømmen inne, og da vrir vi på rattet og ser hva. Bare rolig bevegelse, ikke noe rykk og napp. Da skal vi inn og kjøre kanonen i høyde. Følg på. Da er det jo med høyderetteren som er sideretteren. Han står med et hodesett og får all informasjon fra kommandoplass. Hvis han her skulle stille på 20 grader, så stiller han inn 20 grader på skalaen her. Og så kjører han kanonen på det rattet her. Og da det jeg har tenkt mer og mer på etter hvert, er jo at jeg ble 64. Og en eller annen dag så må jeg overlade kanonen min til noen andre. Så det er en litt underlig tanke nå når jeg vandrer her. Jeg har jo hatt betalt for hver dag i 29 år, men jeg har jo vært mer eller mindre her bestandig. Så en skal jo ikke se bort ifra at jeg ble gående litt her etter jeg har sluttet jobben her også. Det er ikke utenkelig for å si det sånn.